MR er en forkortelse for magnetisk resonans. Da skal vi gå opp her. Ved en MR-undersøkelse brukes en kraftig magnet, en radiosender, en radiomottaker og en datamaskin for å lage bilder av kroppen din. Det er ingen form for stråling i forbindelse med en MR-undersøkelse. Dersom du trenger å nå meg akutt, så klemmer du på den her. Den kan du bare ha tilgjengelig. Før undersøkelsen blir du bedt om å legge fra deg klokke, verdisaker og alle løse metallgjenstander i en oppbevaringsboks. Du ligger i en rørformet magnet som er åpen i begge ender og opplyst. Når bildene blir tatt, vil du høre kraftige bankelyder. Da er det viktig at du ikke beveger deg. Undersøkelsen er ikke smertefull, og personalet har kontakt med deg under hele undersøkelsen. Når undersøkelsen er avsluttet, blir bildene gransket og tolket. Resultatene blir sendt til legen din så snart som mulig.